Hei, jeg heter Morgan Salbeck. Jeg er fagsjef på Avitas Sør. Jeg får noen ganger et spørsmål. Det er mange, særlig barn og unge, som lurer på hva det er som skjer med dem når ting går skeis. Når de får sånn kjempelyst til bare å begynne å rope eller skrike, eller slå eller banne. Eller kanskje noen ganger bare til å få lov å tenke, nå må jeg bare komme meg ut, jeg orker ikke å være her lenger. Det kan være vanskelig å forstå for en selv, og det kan være vanskelig å forstå for lærer, for mamma, for pappa og for alle andre. Men vi har en idé om hva det er som skjer. Nå skal jeg vise deg noe. Kanskje du så det, men det var liksom... Det var som at, det jeg prøver å vise med denne, det er jo bare en tegning, ikke sant? Men det jeg prøver å vise med den, det er at vi tenker, det er liksom om at det finnes et vindu. Noen ganger så er det sånn at jeg kan se ut av det vinduet. Og når jeg ser ut av vinduet, så ser jeg alt det jeg har lært, som er lurt, som er klokt, som er fornuftig, alle de gode spillereglene, alle de gode rådene jeg har fått, alle de lure ting jeg kan gjøre. Så jeg kan være snill og vennlig og klok og så videre. Sånn liker jeg å ha det. Sånn liker alle å ha det. Også du og også alle andre barn og unge å ha det sånn. Men så er det sånn at inne i hodet vårt, inne i hjernen, hvis du tenker det som en slags datamaskin, så kan vi si at inne i vår hjerne, inne i vår datamaskin, så har vi et program som ruller og går. Det kjører hele tiden. Det er et program som handler om å hele tiden undersøke, er det noe som kan være skummelt her? Som en slags parabol som skanner rundt, og det kjører helt automatisk hele tiden. Er det noe som kan være farlig her? Og så hjelper det oss. Det er det som gjør at hvis vi kommer litt for nærme kanten, så svinger vi automatisk litt inn. Hvis vi kommer litt for langt ut i veibanen når vi sykler, så svinger vi lengre inn. Hvis vi kjenner med fotsålen at det er glatt, så går vi litt mer forsiktig. Det programmet har vi alle sammen, og det er veldig godt. Men så er det noen barn og ungdom som jeg møter, som du kjenner kanskje, som har opplevd at noen ganger når det er veldig utrygt, når det er veldig skummelt, så kommer den følelsen etter at noen har smelt en dør, eller etter at noen har snakket med høy stemme, eller at noen har kanskje kjeftet eller sett på oss med et litt sånn sint eller stygt blikk. Når vi har opplevd det noen ganger, så blir det at lyden av en smelt dør, et sint blikk, høy stemme, lagres i dette programmet. Og så sier det at hver gang vi hører en sånn lyd, eller ser et sint blikk, ja, så blir dette skummelprogrammet satt i gang. Og så sier det noen ting. Fordi når det programmet blir veldig, veldig aktivt, så er det som om at vi kommer opp og står på tåhev. Vi blir på en måte, vi strekker oss opp fordi vi blir litt engstelige og litt redde. Og så prøv å se, skal jeg vise deg. Hvis jeg nå må stå på tåhev, så ser jeg ikke lenger ut av vinduet. Det jeg ser, det er baksiden av veggen, eller av dørkarmen, eller vindueskarmen. Og da når jeg ikke kan se ut av vinduet, så kan jeg ikke heller se alle de lure ting jeg kunne ha gjort, alle de lukke ting jeg kunne ha sagt, eller så videre. Det eneste som skjer med meg, det er at på baksiden av denne veggen, så er det bare mørke, og det er bare følelser, og da får jeg lyst å skrike, eller hyle, eller rope, eller slå. Det kaller psykologene for at da går jeg i fight, kaller de det med deres språk. Egentlig kjenner jeg det bare som at jeg blir så sinne, jeg orker ikke å være her. Eller jeg kan få en sånn lyst å stikke, komme meg ut, og bare bli borte. Da sier psykologene at jeg går i flight. Det betyr å stikke og fly. Og det er sant, det er det jeg føler, jeg må bare komme meg ut. For noen av oss er det sånn at hvis vi blir sint en stund, eller kommer oss ut en stund, ut av stua, ut av rommet, ut av klasserommet, bare kommer ut og roer oss ned, ja, så blir tingene litt bedre, og vi kan gå tilbake igjen. Men for noen barn og unge som har opplevd veldig mye feil, så forsvinner ikke følelsen bare seg selv. Selv om man kommer ut av rommet, ut av klasserommet og stua, så er man fortsatt sint. Eller selv om man har stukket eller langt bort, så er man fortsatt på
på vei bort og har, jeg finner ikke, ikke roen. Etter hvert så blir man så sliten. Og da sier noe annet. I stedet for liksom å stå på tåhev, så blir jeg så sliten. Da er jeg ikke klar for hodet opp til vinduet lenger. Og da ser jeg den veggen, den vindueskarmen som er under vinduet. Og de følelsene som er der, det er bare følelsene av å være trøtt. Alt er håpløst. Ingenting nytter. Det samme bare gjør. Så da slutter jeg å føle. Da slutter jeg å tenke. Og det er nesten som om jeg bare faller i tanker, faller i staver og drømmer meg litt sånn bort i min egen vei. Jeg har møtt mange barn og unge som kan fortelle at voksne tror at fordi om de hyler, altså at barna hyler eller skriker eller slår, så tror de at det betyr at barna er onde eller slemme. Det samme kan de tro hvis barna bare stikker når de egentlig skulle ha blitt sittende. De er onde eller slemme. De samme voksne tror noen gang at barn som bare faller helt i staver og faller ut under det vi kaller vinduet, at de er late eller gidderløse. Det er de ikke. Så jeg vil gjerne at du skal vite at vi er også mange voksne som vet at om du er en av dem som blir sint og brøler av og til, eller bare får lov å stikke, eller mister energien fullstendig, så vet vi at du er allerede akkurat som du er. Og du gjør det ikke fordi du er slem eller ond, men du gjør det fordi det programmet i din hjerne blir satt i gang. Sånn at din hjerne gjør det den skal gjøre. Den hører noe som du har lært var skummelt en gang. Og den gjør at det blir så mye følelser at alt det du kan, og alt det du vet, og alt det du skulle ha gjort, kanskje blir borte for et lite øyeblikk. Og så gjør vi det som andre synes er dumme ting. Sånn trenger det ikke alltid å være. Og vi kan øve oss på å være mest mulig i vinduet, så vi husker på alt det lurer. Kanskje du har noen du kan spørre om og vil hjelpe deg med det. Det går an.